Klokka er 8. Jeg sov til 20:15 eller noe sånt nå, og så har jeg ligget og lest litt grann før jeg sto opp. Jeg har begynt på ny bok. Jeg leste ferdig den andre i går. Men nå, før jeg gjør noe som helst annet, jeg skal spise frokost og så skal jeg ta meg en dusj. Men før jeg gjør det, så skal jeg få tatt av sengetøyet på senga mi. For hvis ikke jeg gjør det nå, så kommer jeg ikke til å få gjort det. Altså, hvis jeg skal gjøre det rett før jeg legger meg, så blir det bare ikke tatt av, så utsetter jeg det. Jeg må ta av sengetøyet på morgenen hvis jeg har planer om å skifte det. For da er det av, og så må jeg legge på nytt før jeg går og legger meg. Sånn er det bare. Så jeg skal gjøre det nå. Kanskje jeg har nok til å sette på en håndkle og sengetøyvask. Det tror jeg faktisk jeg har, så det kan hende jeg setter på den nå. Og så skal jeg lage meg litt frokost, for jeg er sulten. God morgen! Sitter i bilen utenfor Kiwi for at jeg skulle hente en pakke til Barnas Hus. Har bestilt noe til Mikkel. Jeg driver nå og jobber meg opp, hva skal jeg kalle det? Jobber opp beholdningen til høsten og vinteren med barnehagen til Mikkel og sånn. Så jeg har kjøpt 2 strømpebukser. De her, det er størrelse 98-104, så de kommer til å holde et par år. Eller et par sesonger. De var på tilbud som kostet sånn 38 kroner stykke eller noe sånt. Så da kjøpte jeg 2 par, og de skal begge 2 i barnehagen etter hvert. Så det er jo fint. Jeg tok også og kjøpte meg en smoothie som jeg skal drikke nå som frokost. Jeg er på vei til psykologen. Og så skal jeg da til Pia etterpå og ha filmedag. Vi har en del videoer som skal filmes, bare fordi at for det første så har vi lyst til å komme litt frem på igjen med det at vi har et godt antall videoer ferdig, så vi slipper å filme veldig mye liksom dagen før eller 2 dager før det skal ut og sånn. Så vi ligger ganske bra an. Hvis vi får gjort det vi skal i dag, så er vi ferdig med å filme alle matvideoene til september også. Og september har jo ikke begynt engang, så det lover godt. De smoothiene her nå koster 13 kroner bare på Kiwi. Det synes ikke jeg er så gærent. Jeg synes det er den røde her som er best, ellers så liker jeg den som er gul med grønn sånn lapp. Men det var bare den her de hadde, faktisk. Den var utsolgt av de andre tingene. Så jeg skal få drikke opp den her, og så skal jeg få kjørt til Sarpsborg. Jeg kjører der nå, selv om jeg har god tid og på en måte kommer til å komme alt for tidlig. Så kjører jeg ut nå, for jeg kjenner meg selv riktig at liksom, hvis jeg skal begynne å gjøre, hvis jeg skulle dratt hjem nå og sånn, så blir jeg bare stresset. Så da kjører vi til Sarpsborg og får snakke litt med psykologen. Fordi mamma var på frokost i går, så endte jeg opp med å kjøpe noen croissanter. Fordi mamma er jo så glad i det. Men jeg spiste aldri min, så jeg tenkte jeg skulle ta min til frokost i dag med litt kalkunpålegg og brie, for det er veldig godt. Skal ta på meg en øyemaske. Dette er også en som jeg fikk av Tuva. Jeg har prøvd dem før, og de er veldig, veldig fine. Jeg så også det at Guro hadde på seg klokka si i dag, og vi har jo lik klokken, men min har stoppet, så jeg må få byttet batteri. Jeg har ikke peiling på hvor mye det koster, men det kan umulig koste all verden. Så jeg lurer på, jeg og Guro skal en tur på fyllinga i morgen, så jeg lurer på om vi kanskje da skal kjøre innom Mossporten etter det. For det er på Mossporten vi kjøpte den, ikke nødvendigvis det at det er at jeg må da bytte batteri der, men da vet jeg at jeg kan i hvert fall høre om de kan gjøre det der. Det tar sikkert ikke sånn kjempelang tid heller, vil jeg tro. Så, for jeg har lyst til å bruke den jeg også. Men
akkurat nå så står den fast på 8:45, og det er jo litt tungvint da. Guro er rett rundt hjørnet, vil jeg tro. I hvert fall, ja, jeg tror innen det nå. Men jeg tenkte jeg skulle lage meg en kaffe. I dag så tenkte jeg jeg skulle prøve den flat white som jeg kjøpte. Bare for å sjekke om det er noe jeg liker. Og hvis ikke jeg liker dem, så har jeg jo nå bare kaffe jeg kan tilby gjester. Pluss at mamma også har Dolce Gusto-maskin. Så hvis hun da liker dem, så kan hun få dem med seg hjem. Men vi prøver. Flat white. Det er bare en sånn kapsel på den her. Enkelt. First you love me, then leave me, then say you're lost without me. I found myself without you, I'm sure. Look at me now, I survived, so don't you worry about me. Kaffen er ferdig, Guro har kommet. Jeg bruker en skje, for ellers så brenner jeg meg. Skjelver ikke det hele tatt, jeg? Nei da. Slettes ikke verst. Ikke like god som de andre jeg har smakt, men helt klart noe jeg kan drikke uten problem. Vi driver og filmer en video. Ja, det her er vel faktisk, ja, det er videoen som kommer ut i morgen. Men Guro fikk en telefon, så da måtte vi ta en liten pause, så da sitter jeg her da. Og rører i det lilla pulveret. Trenger vel, åh. Det lukter egentlig veldig godt. Men som sagt, dette er videoen dere får se allerede i morgen. Men. Skal vi se. Ja. Jeg kan ikke gjøre noe mer nå før vi kan begynne å filme igjen, så da får vi bare sette det til siden. Vi har lagd Abbott Bombs. Pia viste dere. Vi fikk 2,5. Var det meningen at man skulle lage 2,5? Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det. Men vi fikk 1,5. Vi hadde nok igjen. Så vi lagde det. For at de her nå ikke skal falle sammen, så tenkte jeg at jeg skulle bare pakke dem litt inn i litt plastikfolie, sånn at det går an å få dem med seg hjem. For det er i hvert fall ikke noe vits å sette meg her, for jeg har jo ikke badekar. Nei, du kan ta dem i vasken. Ja. Gøy! Så, den her er den første vi lagde, så den har fått lov til å ligge lengst. Så da ruller jeg den inn. Prøver ikke å klemme på den, for det tror jeg kanskje kan gå dårlig. Sånn. Så har jeg bathbombs jeg kan bruke i badekaret. Dette var gøy, egentlig. Jeg klemmer ikke på når jeg bare legger handa rundt. Det var én. Vi er ferdige med å filme videoene for i dag. Vi har fått filmet de to siste matvideoene til september, så vi har filmet liksom lunsjen vår i dag og middagen. Og vi har fått filmet videoen som skal ut i morgen, som dere så, så den må jeg sette meg ned og redigere nå. Jeg tenkte også det at jeg bare skulle si fra her, fordi at jeg har fått veldig mye meldinger om det i dag, om jeg har solgt den snipp og snapp nøtteskåla, og det har jeg. Den har blitt solgt. Men jeg har en Pluto-skål som jeg skal selge etter hvert. Det er mer et fat. Et fat er det. Og så har jeg noen sånne figuregreier som jeg kommer til å legge. Det er kanskje best å legge det ut på Finn, eller? Ja, jeg tror det. Ja. Men det var en som lurte på om du, når du hadde lagt ut på Finn, om du kunne linke til de stories på Instagram. Ja, men det kan jeg jo gjøre. Og så har jeg også de, ja, det er noen andre greier som jeg skal selge også. Også sausnebbe skal vi vel også selge. Mm. Så det er noe igjen som jeg skal si, jeg må bare gjøre litt research og finne ut hva man kan ta for det og sånne ting. Men du får også, altså,
passe på å si det at du, altså det er førstemann til mellom på en måte. Ja, ja, selvfølgelig. Det er ikke noe sånn budgreier, og nei, det nytter ikke å by på noe som allerede er solgt. Når jeg har solgt det, så har jeg solgt det. Det nytter ikke å komme etterpå og skulle kjøpe det da. Men, nei, så jeg må bare gjøre litt research, tror jeg. Jeg tror ikke jeg kommer til å legge meg like høyt som de vi har sett på film, for det var jo... Nesten kriminellt. Jeg skjønner at jeg samler objekter, men... Ja, ja, men jeg synes det er liksom kriminellt å be om 3500 kroner for de tre lysfigurerne, liksom. Ja, nei, det er veldig kriminellt. Så jeg tror ikke jeg kommer til å legge meg så høyt, men... Få se. Det her er det Pluto-fatet. Han er jo veldig søt, da. Ja. Men jeg bruker det jo ikke, så... Det er noe vits å ha det. Jeg kan heller gå til noen som får litt bruk for det da. Og faktisk samler det. Ja. Samler det, faktisk samler på det. Det ble mat igjen etter middagen, så Guro skal ta det med seg hjem og putte det i fryseren. Perlekoskos er verdens lengste ord. Det er bare mindre og mindre. Den var veldig, veldig god. Når er det den kommer i september, Guro? Det var... Tredje? Altså ikke tredje september, men tredje uka? Let me check real quick. Den kom, ja, nest siste mandagen i... September? September. Ok, ok. Spiser sånn. Og så spiser jeg... Sånn. Og så spiser Petter... Sånn. Jeg tror jeg bare tar alt oppi her, jeg. Ja. For det er jo ikke så mye. Eller vil du ha noe i fryseren? Kanskje jeg kan få en pose også? Ja. Nå som vi er ferdig med filmingen og stasj, jeg må få redigert videoen. Som sagt, jeg har fått begynt, men jeg er ikke i nærheten av ferdig. Så tenker vi faktisk det at vi tar oss og avslutter for i dag. Men vi har en bursdag først. Ja. Ida har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Boop, boop, boop! Og da skal vi hilse fra Ole, Kristina, Daniel og Josefine. Og så sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.